jeg sett at du har meldt deg på Birkebeinerne. Hva er forventningene? Nei, det er alltid litt skummelt å snakke om det på forhånd, men jeg håper jo i hvert fall at jeg skal få en fin tur over fjellet, og at skiene, at jeg skal ha godt fest og god gli under skiene, og at jeg skal være i fin form. Så ja, at det blir en god tur er det aller viktigste. Har du satt deg noen mål? Jeg har jo noen hemmelige mål, og så noen ikke så hemmelige mål. Det er jo sånn man skal ha det, men jeg har jo gått nå 10, 11, 12 år eller noe sånt nå, og jeg har bare tatt merke én gang, og det begynner å bli veldig lenge siden, så det hadde vært moro å få tatt det igjen da. Så jeg kan jo si at jeg har mål om å prøve å ta merke. Hva er det som får deg til å gå Birkebeinerne om og om igjen da? Nei, det er at det kommer litt, det er sent i sesongen, det kommer liksom på slutten i mars, og da er det veldig fint å ha noe å trene frem mot, så når snøen kommer, altså høsten, ikke sant, oktober, november, og begynner å løpe litt smått og går litt på rulleski, og så kommer snøen, og så er det deilig det å tvinge seg ut på noen skiturer, fordi at man har noe å trene frem mot. Så det er jo det å ha det der årlige målet, liksom, det er en fin ting. Hvordan har du forberedt deg? Nei, jeg har forberedt meg litt for dårlig, egentlig. Jeg hadde ambisjoner om å trene 3-4 ganger i uka, men det har mer blitt 1-2 ganger dessverre, så jeg er litt dårligere forberedt enn det jeg skulle ønske, men jeg er veldig godt mentalt forberedt da, så jeg tenker jo på Birkebeinerrennet morgen og kveld, i hvert fall nå de siste ukene før det braker løs. Så kroppen er ikke så bra, men det mentale er på plass. Frykter du de harde stigningene de første par milene? Nei, det gjør jeg ikke, for jeg liker egentlig å gå diagonalgang i motbakke. Det er det jeg trener mest på. Så hver gang jeg er ute og går på ski, så leter jeg etter slake motbakker hvor jeg kan gå og slite i en mil eller lenger. Og det er det mye av her rundt Oslo, men det jeg frykter, det er jo lange, flate partier hvor jeg må stake, for det er så dårlig til å stake. Hva skal du ha i sekken? I sekken? Der skal jeg ha litt smøring, en truseskift, nei det trenger jeg ikke kanskje, men noen klær, over til vindtett, og så en øl, og ja, nei jeg vet ikke, det skal veie 3,5 kilo. Egentlig så burde det jo vært et spedbarn selvfølgelig, men det er vanskelig å få tak i noen, der folk har ikke lyst til å gi bort barnet sitt bare for å sitte i den sekken i 3 timer over fjellet. Ja. Hva skal du gjøre i dagene før rennet? Dagene før rennet nå, det er bare å sove og spise rett og slett. Da er det ikke noe mer trening, nå er det bare å slappe av, og det er jo veldig deilig. Hva er det verste som kan skje i løypa? Beste? Verste. Det verste som kan skje er at man må smøre om, at man finner ut at man har dårlige ski, at man er enten baklatt eller at man får kladder, og så må man stoppe å smøre om. Det ødelegger utrolig mye. Det får deg i et veldig dårlig humør, og i tillegg så føler man at man taper veldig mye tid, fordi at folk går forbi og sånt. Så det håper jeg ikke skjer. Jeg håper at skiene er tipptopp. Du har vært med på et evalueringsmøte. Hva mener du kan bedres med Birkebeinerne? Jeg synes jo Birkebeinerne er utrolig bra. Jeg er veldig godt fornøyd egentlig med sånn det er organisert, og det viktigste for meg er at at jeg får mat og drikke på stasjonene, og at de frivillige er blide. Og det er de jo, de gjør jo en veldig god innsats, alle de frivillige som stiller opp og deler ut halve bananer og sportsdrikk til svette menn og damer. Men det jeg synes kunne vært bedre er litt skilting. For jeg, selv om jeg har vært i Rena nå 10 år på rad, så er jeg fremdeles litt usikker på hva som er hvor, og hvordan dette Rena samfunnshus, og hvordan ligger det i forhold til bensinstasjonen, og der hvor bussene stopper og startområdet og sånt, og det går i surr år etter år. Så bedre skilting, og også bedre merking underveis, sånn at du vet hvis du kommer til Dølfjellet og ser på klokka, og du ser at du da har gått
så og så lenge, så burde du vite sånn cirka hva slags tid du ligger an til. Det er en sånn ting som jeg har tipset arrangementskomiteen om. Så mer informasjon. Man kan aldri få nok informasjon. Greit. Hva foretrekker du, sykle eller gå på ski? Jeg liker ski, altså jeg liker renne best. Sykkel synes jeg er litt farlig. Jeg er alltid litt redd. Jeg blir litt nervøs hver gang jeg tenker på det sykkelrittet. Jeg er redd for å tryne og få skrubbsår på knærne. Det er ikke så mye som kan skje på ski. Man kan jo selvfølgelig tryne der også, men du slår deg ikke så veldig. Vi ønsker i hvert fall lykke til, og vi håper at du får en fin tur over fjellet. Tusen takk for det!